Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal jeg snakke om det at Mikkel har faktisk blitt 6 måneder. Det jo strengt tatt ikke sant, han blir ikke 6 måneder før om 2 dager når jeg filmer denne videoen her, men han 6 måneder. Forrige gang jeg hadde en oppdatering, da hadde jeg vært mamma i 1 måned. Jeg ble litt overrasket over det, for jeg trodde jeg faktisk hadde gjort det oftere, men det hadde jeg ikke. Jeg kan linke den videoen under hvis dere ikke har sett den. Jeg må jo si at Mikkel ganske lik nå, sånn som han var, ja, har egentlig vært hele tiden. Han sover fortsatt veldig bra på nettene. Han går nå og legger seg, ja, alt fra mellom 8 og halv 10 egentlig, og sover da 9-10 timer sammenhengende før han våkner første gangen og skal ha mat. Når det gjelder maten, så den sånn som han var når han var yngre. Hvis man ser på for eksempel sånn som på NAN-boksen, så står det jo hvor mye til hvert måltid de skal spise, og da hvor mange måltid de skal ha i løpet av en dag. Mikkel har aldri fulgt den oversikten, og det ikke en sånn fasit. Man finner ut hva som passer best for hver unge. Men Mikkel har alltid spist mindre, men oftere. Så han har alltid hatt mer måltider i løpet av en dag enn det står på den boksen. Og det gjør han fortsatt. Nå spiser han cirka hver 3. time. Innimellom så må han ha mat litt før, og andre ganger kan det også gå over 3 timer. Han har gått ned til at han nå sover cirka 3 lurer i løpet av dagen. Nå i det siste så har det vært det at vi står opp sånn mellom 9 og 10. Han våkner første gangen på morgenen, må ha mat og ny bleie, og så legger vi oss og sover vi alt fra 1 til 2 timer til, og så står vi opp for dagen. Og det har fungert veldig bra, og så sover han da cirka 3 ganger i løpet av dagen. Han fortsatt like blid, altså sånn, til og med hvis han blir sulten, eller hvis det ting i bleie han vil at vi skal ta bort og sånne ting, så han ikke en sånn, han griner ikke så mye. Og sånn som om morgenen når han våkner, så ligger han bare og prater med seg selv, så jeg våkner ikke av at han gråter fordi han sulten for eksempel. Jeg våkner til at han ligger sånn i senga si, og så tenker jeg, ok. Men da har det gått liksom 9-10 timer siden han spiste sist, så jeg skjønner at han sulten, men det liksom ikke noen gråt. Da slipper han på en måte å være veldig frustrert når han våkner. Selv om det ikke alltid man gråter, eller babyene gråter fordi de frustrerte, men det jo den eneste måten de kan uttrykke følelse for, eller følelse på, så jeg skjønner på en måte gråten, men sånn ikke Mikkel. Nå 6 måneder, og bruker fortsatt størrelse 62 i klær, som 2-4 måneder. Det gikk vi over til nå, når sommeren kom, og det var kun fordi at jeg hadde ikke noen sommerklær i størrelse 56. Nå hadde den vært en 62 uansett, men når vi begynte å bruke 62, så passet fortsatt 56 en stund. Så jeg kunne brukt 56 lenger, men jeg valgte å gå over til 62. 68 kommer nok kanskje til å begynne å bruke sånn om en måneds tid, hvis ikke mer. Men han følger sin vekstkurve, og han legger på seg sånn som han skal og sånn. Det bare det at henger litt etter når det gjelder størrelsene på klær. Så jeg må si det at når jeg var gravid, og jeg viste frem hva jeg hadde kjøpt inn til Mikkel Univers og sånn, så fikk jeg så mye kommentarer på det at, åh, ikke kjøp for mye, du kommer til å angre på det, eller du kommer ikke til å få brukt for det. Ikke kjøp så mye, og sånn. Jeg er så glad for at jeg ikke hørte på det. For jeg er så glad for at jeg hadde så mye klær i hver størrelse som jeg hadde, for det tok veldig lang tid før han vokste ut av 50, og det tok lang tid før han vokste ut av 56. Så jeg er veldig glad for at jeg hadde såpass mye av hver da. Som sagt så er Mikkel en veldig blid og fornøyd liten gutt. Han ler, han smiler. Til og med når han treffer folk han aldri har treffet før, så smiler han. Han traff faren til Mari her om dagen, og det var bare store glis fra ende til annen. Det var liksom ikke noe, han ikke skeptisk, og det ikke sånn, folk han aldri har møtt før kan plukke noe på uten at det noe problem. Jeg vet at det kanskje er veldig mange som ikke har det sånn nå, spesielt i den tiden her som vi som har fått barn nå under korona, hvor man så isolert fra andre mennesker, og man treffer kanskje ikke så mye, la oss kalle det fremmede da. Altså babyen har mennesker de ser veldig, veldig sjelden. Og det har Mikkel også selvfølgelig, blant annet faren til Mari, det ikke noen han ser hver dag. Men han ikke skeptisk, han synes ikke det skummelt, han gir dem et smil og en latter, og så det liksom helt greit. Han også veldig nysgjerrig, skal ha med seg alt mulig rart. Altså det tok ikke, jeg tror han var rundt 2 måneder, hvor han var sånn, takk, nå har jeg ikke lyst til å ligge på armen lenger. Jeg vil enten ligge opp mot skulderen sånn at han kan se bakover, eller så vil han sitte på armen sånn at han så fremover. Det å ligge på armen, det ble kjempekjedelig kjempefort, fordi at da fikk han ikke med seg noen ting av det som skjedde rundt seg. Hele tiden, synes jeg, så har han vært veldig våken, og veldig sånn, se rundt seg, skal ha med seg det som skjer, ser ut som han veldig fokusert på ting da. Selvfølgelig, altså, det er innimellom som jeg tenker, åh, kunne du ikke vært liksom lille babyen lenger, som ville ligge på armen og kose og sånn? Men nei, sånn var ikke Mikkel. Han ville ut og utforske verden, alt jeg på å si. Det høres ut
ut som vi har sendt den ut i verden. Man skal ha oversikt over alt som skjer. Jeg har vært veldig fornøyd med helsestasjonen her i Moss og oppfølgingen til Mikkel. Vi går jo der for selvfølgelig de månedskontrollene vi skal ha. Og så går vi også der til fysioterapeut. På sykehuset så fikk vi jo beskjed om at vi skulle på en måte passe på at han lå med hodet an hver gang til hvilken side han lå. Og vi prøvde, men han fikk fort en favorittside, og det var høyresiden. Jeg vil ikke si at det endte med det, men jeg lurer på om hvorfor det var sånn. Var fordi at han viste at han var ganske stiv i den ene skulderen, eller på venstresiden. Og det fant de ut når vi gikk til fysioterapien, og som vi har gjort hele tiden også på grunn av foten hans, for han er jo født med klumpfot, som nå er helt fin. Så jeg ble sendt videre til kiropraktor, og vi hadde vel 4-5 behandlinger hos henne. Hun var forresten en gammel venninne av meg og Pia fra videregående, så det var jo veldig hyggelig. Men hun fikk ordnet opp i det, og til slutt, så nå ser han begge veier, han ligger begge veier, det er liksom, det er ikke noe problem å ha hodet uansett hvilken vei det skal ligge til. Når han var liten så lå han liksom veldig sånn og sov, ikke sant, med hodet til siden. Nå ligger han mer sånn rett opp med hodet, men selvfølgelig innimellom så sov på siden. Nei, så det har ordnet seg kjempefint på grunn av fysioterapi og kiropraktor. Vi går fortsatt til fysioterapeut. Jeg vet ikke om det er noe alle babyer gjør, men vi går fortsatt til fysioterapeut sånn at hun sjekker hvordan ligger han med utviklingen, hva han kan, hva han ikke kan og sånn. De er veldig fornøyde med utviklingen hans, og han legger på seg helt fint etter sin egen vektkurve. Det er jeg veldig fornøyd med, det er jo veldig bra å se det. Han har jo nå fått to vaksiner har han fått. Og de har han taklet kjempefint. Selvfølgelig så griner han i det skjer, for han skjønner ikke hvorfor de er slemme mot den og stikker i låret. Så da blir det litt gråt og sånn. Og den dagen han tar vaksinen, så er han gjerne litt mer sånn trøtt og sliten. Men han har ikke hatt noe feber, det har ikke vært noe sånn ubehag for han etter at den vaksinen har satt. Så han sover litt mer akkurat den dagen, men det har ikke vært noe sånn vondter eller suttret eller noe sånt. I førsten av Mikkes liv så hater han å bade. Det så han ikke noe vitsen med. Det å bli våt var bare tull. Hver gang vi badet han så var det var skrik fra ende til annen. Nå så liker han det veldig, veldig godt. Så jeg tror han bare trengte å bli litt større. Badebalja ikke virker så skremmende når han er litt større og tar litt mer plass oppi der. I slutten av august så begynner jeg også på babysvømming. De kaller det babysvømming, men du lærer jo ikke babyen å svømme. Det er jo det at de bare skal bli vant til vann. Men jeg er veldig spent på hvordan det blir. Nå skal vi gå på det i 10 uker, tror jeg det er. 9 eller 10 uker. Det er her i Moss, som jeg er veldig glad for. Jeg har hørt veldig mye positivt til det, og det har jeg på en måte vært... Jeg tror jeg snakket om det i graviditeten nå, at jeg hadde lyst til å dra på det. For jeg synes i hvert fall det å gjøre barn trygge på vann, og gjøre dem at de ikke synes vann er skummelt, det synes jeg er veldig bra. Når det gjelder spising, så er vi jo nå, som sagt, på 6 måneder. Fra 4 måneder, så begynte vi å introdusere den for litt fast føde. Man gjør selvfølgelig hva man føler er best for sitt barn, men anbefalingene er jo det at hvis man kun får morsmelkerstatning, så kan man begynne å introdusere fast føde fra 4 måneder i smaksprøver, og det betyr da sånn en teskje av gangen eller noe sånt, og så øker du litt etter hvert. Hvis man ammer, så sier man at man ikke trenger å begynne med fast føde før babyen er 6 måneder, men det gjør man jo sånn. Har man lyst til å begynne før, så gjør man det. Vi begynte faktisk å introdusere Mikkel for litt fast føde, jeg tror det var en uke før han ble 4 måneder, og det var kun fordi han hadde en liten periode hvor han drakk veldig lite. I hvert fall utifra hva den anbefalte mengden han skal drikke i løpet av en dag var, så synes jeg han fikk i seg ganske lite. Og da begynte vi med at vi introduserte den litt til litt mat, og det gikk kjempefint. Anbefalingene er vel også at du skal gi en type mat i hvert fall i 2, kanskje 3 dager, for å se om man har en reaksjon. Jeg skal innom at jeg leste de anbefalingene litt sent, så jeg prøvde liksom en mat den ene dagen, og så en mat den andre dagen, en annen mat en annen dag. Man sier også at man skal begynne med grønnsaker, for hvis man gir veldig mye søte ting, så kan det være vanskelig, og de kan bli kresende på da grønnsaker etterpå. Jeg begynte med fruktmosen, men jeg har ikke merket noe at han er vanskelig til å ta grønnsaker heller. Nå har jeg kanskje gitt mest grønnsaker som er ganske søte i smaken. Vi begynte også med den 4-månedersgrøten fra Semper, og den, altså, hadde ikke jeg stoppet og gitt den, altså han kunne spist masse av den. Han synes det er så godt, han tar imot og gliser. Helt fra første gangen vi matet han, så merket jeg det at så fort han så skjea, så åpnet han munnen. Så han skjønte på en måte med en gang hva det var han skulle gjøre. Fra, hva var det for noe, kanskje 4,5 måneder eller noe sånt. Etter det så har han vært kjempeinteressert i hva vi, når vi spiser, så sitter han bare og følger med gafferen omtrent opp til munnen, og han er veldig sånn,
du ser liksom på noe at hvorfor får dere, dere mat og ikke jeg meg, liksom. Så det blir nesten litt komisk innimellom. Det beste han vet er sviskemos. Skjønner den som vil. Og et glass som jeg kjøpte i Sverige når vi var og besøkte pappa i Malmö, som er mais og søtpotetmos. Det synes han er så godt. Men han liker også andre ting. Han liker grønnsaker, han liker frukt. Det eneste jeg har prøvd å gi inn, som han bare var sånn, det her spiser ikke jeg, det kom ut like kjapt som du gikk inn, for å si det sånn. Han bare spyttet det ut og nekta å åpne munnen igjen. Så da har ikke jeg presset mer på det, for å si det sånn, det er ren mangomos. Han er ungen min, jeg elsker mango, så man skulle tro at han også var glad i det. Jeg vet at det ikke er sånn det funker. Det synes han ikke var noe i det hele tatt, så det har jeg bare ikke gitt noe mer. For jeg har jo barnemateboka fra Ida Gran Jansen, og hun hadde en oppskrift på avokado og mangomos. Og den har jeg laget, og den synes den var god. Så den har jeg også frysende resten av i fryseren, så den har jeg der. Nå er vi jo på 6 måneder, så nå er det jo flere sånne middagsglasser som man kan ta. Men jeg tenker jo at han kan få litt sånn mos fra før det videre også. Bare nå blir det, ja, det blir litt mer middagsglass og sånn da, som er, går an å bruke. Pluss at det finnes mer oppskrifter jeg kan også bruke. Mikkel elsker å bli lest for. Og det er så morsomt, for det, igjen, det her har han gjort siden kanskje han var sånn 3 måneder eller noe. Så når han sitter på fanget vårt og vi leser, så det ser ut som han følger med på hva vi leser. Fordi han ser liksom først på den siden, og så følger han over der, og så vil han gjerne hjelpe til å bla. Jeg skal jo ikke sitte her og si at det er absolutt det han gjør, men det ser veldig ut som han bare suger til seg informasjonen av hva vi leser. Det ser ut som han er så med, og det er veldig gøy å se på. Han er også veldig glad i nå å ligge på matte på gulvet i babygymmen sin. Da har han sånne leker over seg. Og den tar han tak i med både hender og bein som går opp. Han har også nå liksom oppdaget føttene sine. Han kan ligge der lenge av gangen, og bare leke og glise og le. Han ligger der, og vi kanskje sitter i sofaen, plutselig vi hører vi masse latter, for han synes det er kjempegøy. Vippestolen blir også veldig ofte brukt nå, fordi at nå tar han i fart selv. Så han ligger i vippestolen, og han får altså så fart på den vippestolen, at det er veldig greit at han sitter fast. For ellers hadde han bare skutt seg selv ut tvers over stua her. Mamma blir jo sjøsjuk av å se på han, for han får skikkelig, skikkelig fart. Andre ting som er favoritter for tiden, er det å sitte på fanget og bare se. Vi har også nå begynt at han sitter litt grann i babystol, høystol. Jeg vet ikke, sånn stol som du kan sitte i når du skal spise. Vi har fortsatt babysete på stokkestolen, men vi har noen sånne reisestoler som vi har kjøpt på Barnas Hus fra Yngri, tror jeg merket heter. Og den kan fint sitte i nå, litt grann av gangen. Han sier fort ifra hvis han blir sliten i ryggen eller noe sånt, men han har sittet der i hvert fall 10 minutter, kvarter av gangen. Vi bare bygger litt rundt den med tepper og sånn, sånn at han ikke skal liksom sitte sånn helt skjevt til siden og sånn. Men han storkoser seg, så får han en leke foran seg, så er han kjempeglad. Han har lært seg å rulle fra ryggen til magen, så det gjør han hele tiden. Før, når vi la han på ryggen, så rullet han når vi la han på magen, så rullet han over til ryggen igjen. Men det var mest fordi at han hadde ikke så kontroll på kroppen sin, at det var liksom hodet gikk litt i siden, og da bare følte resten av kroppen med, for han datt mer enn han rullet. Nå så har han jo blitt ganske stabil i kroppen, og veldig sånn klarer å holde seg på magen, sånn at nå, han har rullet tilbake til ryggen et par ganger, men det tror jeg er litt sånn uten at han selv mener å gjøre det. Så han har ikke helt skjønt hvordan han ruller tilbake igjen. Så når han ruller til magen, så er det sånn, plutselig så hører vi sånn, så blir han litt sånn der suttet, for da er han sliten, og så vet han ikke hvordan han skal komme seg ut av stillingen han ligger i, så da må vi bare gå og snu den. Han har sittet i et par sekunder selv. Når jeg sier et par sekunder, så kanskje 5 da. Jeg satt den på gulvet, og så tok jeg bildet av han, og så liksom måtte jeg ta tak i den, så han ikke skulle velve. Og hvis jeg sitter på gulvet sammen, så kan jeg bare sitte og holde den i hendene, så klarer han på en måte å holde balansen selv. Jeg må støtte litt, men det er ikke mye. Men som fysioterapeuten sa, han er 6 måneder, det er ikke alle som skal klare å sitte nå, så det er ikke det at vi må begynne å øve på det. Innimellom når vi sitter og leker på gulvet og sånn, så lar jeg han sitte litt selv, bare for å se, eller at han skal bli vant til den stillingen, rett og slett, da. Jeg vet ikke om jeg vil si at kroppen min er helt tilbake til sånn den var før graviditeten enda. Nå har jo jeg en kropp som har mye vondt fra før, som noen av dere vet hvis dere har vært her en stund. Jeg kan ikke si at det ble noe bedre etter å ha gått gravid. Angrer jeg på det? Absolutt ikke. Vil jeg ha gått gravid en gang til? Absolutt. Men jeg merker jo at det har blitt en forskjell i kroppen. Har også en periode nå sovet veldig dårlig på natta. Noe som jeg synes er litt urettferdig, for jeg har en baby som sover veldig godt om natta. Da hadde det jo vært veldig kjekt om jeg også gjorde det. Jeg har hatt problemer med å sove før, så det er ikke noe nytt nå etter graviditeten. Så jeg har hatt en liten periode nå, og jeg har vært veldig sliten og trøtt.
og vært veldig følsom. Nå når jeg sitter og filmer det her, så er det fredag. I dag så har Petter dratt sammen med familien sin til fjellet for å være der i helga, og da har han tatt med seg Mikkel. Rett og slett fordi at jeg trengte litt fri. Jeg skulle egentlig vært med, men valgte å bli hjemme, fordi den siste uka så har jeg vært kjempesliten. Jeg har vært trøtt, jeg har sovet dårlig, jeg har vært veldig, veldig følsom. Jeg sto og vugga Mikkel her i vogna for å sove, og så plutselig så bare begynte jeg å grine, for at plutselig så var jeg så sliten, så jeg visste ikke om jeg orket å dytte vogna, liksom. Så det har vært veldig mye tårer den siste uka, og det har vært sånn, vet ikke, igjen så er det her kanskje en side av det å være en ny forelder som man ikke hører så mye om. Jeg ble litt overrasket over det. Men man blir sliten. Fikk jeg veldig dårlig samvittighet fordi at jeg følte at jeg var så sliten at jeg ikke klarte å være like engasjert i Mikkel da, som jeg skulle vært. Og når jeg snakket med Petter om at jeg egentlig bare burde bli hjemme i helgen, så jeg fikk på en måte lade batteriene litt, så begynte jeg også å gråte, fordi at jeg var sånn, jeg trenger fri fra ungen min, og det, jeg følte meg som verdens verste mamma som sa det. Men samtidig så vet jeg jo innen det at jeg er en bra mamma som sier det, fordi at hadde jeg ikke lade batteriene, så hadde jeg i hvert fall ikke vært en god mamma, for da hadde jeg ikke orket det. Og på grunn av jeg merker en litt annerledes i kroppen også, så er jo det også går selvfølgelig utover orken og sånne ting. Jeg tror den helgen her kommer til å gjøre meg godt, og det er ikke bare lett å ha baby, og alt er ikke rosenrødt, og selv om babyen er kjempesnill og grei og sover mye om natta og sånn, så kan man fortsatt bli sliten. Som sagt, han sover 3 lurer om dagen nå, noe som vil si at han er våken veldig mye, og du må være på hele tiden. Og til og med når Mikkel ligger og sover, og jeg kanskje kan sette meg i sofaen i 5 minutter og lese en bok, eller se på TikTok, eller hva jeg måtte ville gjøre, så sitter jeg hele tiden og halver meg, tenker sånn, våkner nå, våkner nå, våkner nå, våkner nå. Så jeg slapper egentlig aldri helt av. Og derfor så tenker jeg liksom det at det er veldig viktig at jeg også tar litt tid til å slappe av litt da, og det er helt greit. Jeg har sett en del på mamma-vloggere og følger en del mammaer på Instagram og sånn, og det er først nå den siste tida som jeg har sett det at vi faktisk har blitt flinkere til å dele det at det er ganske slitsomt, og det er ikke bare positive ting, men innimellom så er det litt negativt også, og det vil ikke si at man ikke er glad i ungen sin, eller at man ikke vil ha unge, eller noe som helst sånn. Det er bare det at noen ganger så blir det litt mye, og det er helt greit. Så i helgen skal jeg slappe av, og så gleder jeg meg allerede til de kommer hjem på søndagen. Det kommer en podcast den 29. august, hvor jeg også skal snakke litt mer om det at Mikkel har blitt 6 måneder, hvor jeg også skal svare på litt spørsmål som vi får inn på Instagram. Hvis dere har noen spørsmål som dere vil at jeg skal snakke om i den podcasten, så må dere gjerne skrive en kommentar på den videoen her. Skriv da gjerne til podcast, og så kommer spørsmålet, eller om det er et tema dere vil jeg skal ta opp mer, eller noe dere lurer på generelt, så spør i kommentarfeltet her, men merk det da med til podcast, sånn at jeg ikke begynner å svare i kommentarfeltet. Så jeg bare tusen takk for at dere hørte at jeg satt her og bablet. Mikkel er absolutt perfekt, og han er den nydeligste gutten i verden, og jeg er så glad i han at hjertet mitt kan nesten sprekke. Tusen takk for at jeg fikk lov til å sitte og skrevle litt om han. Så sier jeg tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!